Sending rockets into space requires sacrificing expensive equipment, burning massive amounts of fuel, and risking potential catastrophe. So in the space race of the 21st century, some engineers are abandoning rockets for something much more exciting, elevators. Okay, so maybe riding an elevator to the stars isn't the most thrilling mode of transportation, but using a fixed structure to send smaller payloads of astronauts and equipment into orbit would be safer, easier, and cheaper than conventional rockets. On a SpaceX Falcon 9 rocket, every kilogram of cargo costs roughly $7,500 to carry into orbit. Space elevators are projected to reduce that cost by 95%. Researchers have been investigating this idea since 1895, when a visit to what was then the world's tallest structure inspired Russian scientist Konstantin Tsiolkovsky. Tsiolkovsky imagined a structure thousands of kilometers tall, but even a century later, no known material is strong enough to support such a building. Fortunately, the laws of physics offer a promising alternative design. Imagine hopping on a fast-spinning carousel while holding a rope attached to a rock. As long as the carousel keeps spinning, the rock and rope will remain horizontal, kept aloft by centrifugal force. If you're holding the rope, you'll feel this apparent inertial acceleration pulling the rock away from the center of the rotating carousel. Now, if we replace the carousel with Earth, the rope with a long tether, and the rock with a counterweight, we have just envisioned the modern space elevator, a cable pulled into space by the physics of our spinning planet. For this to work, the counterweight would need to be far enough away that the centrifugal force generated by the Earth's spin is greater than the planet's gravitational pull. These forces balance out at roughly 36,000 kilometers above the surface, so the counterweight should be beyond this height. Objects at this specific distance are in geostationary orbit, meaning they revolve around Earth at the same rate the planet spins, thus appearing motionless in the sky. The counterweight itself could be anything, even a captured asteroid. From here, the tether could be released down through the atmosphere and connected to a base station on the planet's surface. To maximize centrifugal acceleration, this anchor point should be close to the equator. And by making the loading station a mobile ocean base, the entire system could be moved at will, allowing it to maneuver around extreme weather and dodge debris and satellites in space. Once established, cargo could be loaded onto devices called climbers, which would pull packages along the cable and into orbit. These mechanisms would require huge amounts of electricity, which could be provided by solar panels or potentially even nuclear systems. Current designs estimate that it would take about 8 days to elevate an object into geostationary orbit. And with proper radiation shielding, humans could theoretically take the ride too. So what's stopping us from building this massive structure? For one thing, a construction accident could be catastrophic. But the main problem lies in the cable itself. In addition to supporting a massive amount of weight, the cable's material would have to be strong enough to withstand the counterweight's pull. And because this tension and the force of gravity would vary at different points, its strength and thickness would need to vary as well. Engineered materials like carbon nanotubes and diamond nanothreads seem like our best hope for producing materials strong and light enough for the job. But so far, we've only been able to manufacture very small nanotubes. Oh, yeah, hey, hey, man, oh. Another option would be to build one somewhere with weaker gravity. Space elevators based on Mars or the Moon are already possible with existing materials. But the huge economic advantage of owning an Earth-based space elevator has inspired numerous countries to try and crack this conundrum. In fact, some companies in China and Japan are already planning to complete construction by 2050.
Da lever jeg jo ennå. So once we've extended ourselves into space, what would it take for humans to be able to stay there? Ja, ja. Hvis det blir heis opp til rommet, da tar jeg den her også, ja. Hvis jeg har råd. Tror jeg. Ok. Da har vi sett på det. Tror jeg vi kan sette I gang litt Valheim, jeg. Jeg tenkte å spille litt Valheim I dag, som du ser litt mitt om. Færa på fjelltur. Man skal bare fjerne det her, sånn. Så det jo sånn at hvis det noen I chatten her som har tilgang til den... serveren, eller også har Valheim, så det bare å join meg på Discord. Så kan vi spille I lag. Da vi se. Jeg må bare få starta riktig. Jeg har ikke starta Steam engang. Da vi se. Vil du ha to dragetårer, så kan du bygge håndverkerbord. Nei, du, jeg tror jeg skal ta dragen først før jeg ber om det. Så det går fint. Skal vi se. Men det jeg har lyst til å gjøre I dag, det å finne ut hvor dragen hen. Det blir målet I dag, å finne ut hvor fjerde bossen hen. Det tror jeg blir viktig. Kanskje vi skal sette på litt vikingmusikk? Kanskje jeg kommer på hvis jeg skriver vikingmusikk I her da? Vikingmusikk. Hva vi får da? Prøv den. Nå det to musikklåter her, skal vi se. Start server, så folk har tilgang. Det bare kom inn hvis dere har lyst. Så I dag tenker jeg vi skal prøve å utforske litt fjellet. Prøve å samle litt mer sølv, så vi kan oppgradere rustningen vår. Oh yeah. Skal vi se. Oi, det var litt sønt. Så her som vikingmusikk da. Ok. Ja, nå ser jeg vi allerede har noen greier. Sølv, det må vi få fiksa. Sølv nedi her. Da forsker den mye vi ikke har smeltet, ja. Bør vi kanskje hente noe til. Hente noe tre, da. Bare legge frem av noen stoffer. Så her. Hvem som legger stein her, da? Det ikke mitt. Stein kan vi nå legge her I stedet. Sånn. Legg hoppetenner der,
Sånn, nei, sånn. Og så. Skal vi se. Skal vi ha hatt så mye sølv og smelt, så tror jeg vi skal gå og hente litt tre. Finner oss litt... litt tre som... som gjør at vi kan lage mer kull. Da tror jeg vi bruker den her. Så nå kan vi få litt harder. Det vi også må prøve å få til i dag hvis vi gidder, det er å lage et portalhus. Eller noe sånt. Det mangler vi. Vi må ha vi satt oss videre bortover her da. Si fra hvis det er noe med lyden som bør skrues opp eller ned. Enten det er i spillet, eller om det er musikken, eller om det er meg, eller om det er dere. Får se. You guys is si fra. Når jeg trykker på den nye knappen, så står det jeg kan requeste sang, men unable to search SoundCloud. Unable to search SoundCloud? Ah, ja, det er en sånn ny funksjon, tror jeg, som ikke helt fungerer enda. Unable to search SoundCloud. Ok. Det var litt rart. Jeg vet ikke hvordan det grann fungerer. Sånn. Hogger ned allerede veien som har allerede, eller tømra som ikke har vært til hoggene fra før. Sånn. Hogge litt mer. Stod at jeg skulle gi deg denne linken så du kunne oppdatere til ny versjon. Hvilken link? Ja, det er en safety-linken der nå. Ja, hvis jeg tar også går på min egen stream. Om det ble noe bedre nå da.
Ikke card eller scratch ticket. Ja, ja. Men nå kan det hende det fungerer. Se om det noen forskjell nå da. Hugge vi. Kan ikke jeg plukke mer, nei. Ja, ja, hvis jeg tar på meg den, så kan jeg plukke. Nok vet en stund, tror jeg. Her også har vi... Ah! Funker ikke, men kanskje fordi SoundCloud ikke fungerer i Norge. Naja, gjør det ikke det. Det var synd, da. Får bare drit i det. Skal vi se her. Men Anders, hvor du la den løken hen, at jeg må plante løken som du fant til meg? La du noen løkegreier her? Lauk. Ikke hos meg i hvert fall. Nei. Lauk. Jeg sitter på hvor du la løken hen. Er det plant? Ja, du plantet noe, ja. Du plantet det her, ja. Nice! Flott! Skal vi se. Skal ta oss og fikse litt på den her da. Nei, den er ikke ferdiggrodd. Det er ikke ferdiggrodd den, ja. Ja, ja. Da får vi vente. Det var noe dritt som ikke trengt. Siden sist nå så har jeg spilt litt med Anders, og han har kommet et stykke. Bare skaffet meg bua her. Det er kul bue da. Nice bue. Tror det er den kraftigste bua du kan ha. Oh yeah. Så... Fornøyd med at jeg fikk den av en Anders, altså. Det setter jeg pris på. Skal vi se. Da er jo i hvert fall det en nest beste bua jeg nå i min kiste, så hvis det noen som vil ha den, så er det bare å ta. Skal jeg ta og så... Skal vi gjøre da. Det som jeg burde ha gjort er å oppgradere den kontrollen, for den er bare på nivå 2. Det er vel en eller to oppgraderinger vi ikke har på den kontrollen som vi må få fikset på.
Men da trenger jeg sølv. Da får han den der. Kanskje jeg bare skal... Men da, jeg får orske ikke å transportere sølv helt hit. Men jeg må jo kanskje det da. Det jo ikke så veldig langt da, det jo... Hvor egentlig båten? Hvor båten? Jo, båten vel de alt med jerngard inni her, den. Så hvis jeg fær med båten der, ta med meg litt sølv, og fær til... Fylløra. Så får jeg til å oppgradere Cold Green litt, og da får vi laget bedre mat. Tror jeg vi må flyt. Ok, men da gjør vi det. Det vi burde kanskje få ordnet en sånn... en sånn smeltargreier også. Tilfelle vi vil smelte mer. Men det tar vi etter kort. Smelte, smelte! Da var vi med oss litt vær mens vi her. Så da må vi gå til Jarngard, som her, ikke det? Ja. Og mens vi allerede i Jarngard, så tenker jeg vi kan ta med litt jern nå. Det er allerede 5 jern her. Skjønner at du kan smelte mer også hvis du vil. Da ble det plutselig litt for tungt. Da tror jeg vi tar og legger fra oss. Så henter vi det her senere. Ja. Da er det ikke for tungt noe mer. Skulle ha et kull her også, for det var mye jern som ikke utvinnet. Nei, men tar vi etter hvert. Sånn. And then we go to the boat. Let's sail forward! Nå skal vi på langtur. Men i kjent strøk. Det er litt tungvitt det her da, men sånn, vi må nå gjøre det sånn. Jeg klarer ikke å transportere mineraler gjennom portalen, altså. Hallo, hallo. Hei, hei, Anders. Jeg kommer snart. Du gjør det, ja, så bra. Jeg har blitt baker, jeg, kanskje. Har du blitt baker, ja? På Valheim. Ja, ja, ja. Det er mye bær. Ja, nei, jeg skal ta og må oppgradere... Styrer mitt bittelitt, kanskje, og så finner litt mer sølv. Så oppgrader cauldronen min også, for å lage litt flere typer mat. Fordi du kan få den til nivå 3, eller kan du få den til nivå 4? Vet du det, Anders? Nei, ikke det er noe mer.
skjedde med livet på her da? Først, det går greit. Sånn, legger vi fra oss litt jern. Hallo? Hallo. Hører du meg? Nå hører jeg deg. Ja, jeg består ikke, det har vært det. Jeg prøvde å bli med på serveren din, men jeg fikk ikke lov. Fikk ikke lov? Hva... Ja, vi sitter her og inviterer deg. Her, jeg inviterer deg... Invite to lobby, se om det hjelper. Hvilken vei skal vi gå nå? Vi skal gå opp til fjellet, det er andre veien. Da, så er vi nordover. Der er det, ja. Der, ja. Jeg skal fære, for jeg skal seile mot deg her nå. Oi, det blir bra. Skipp og hoi. Jeg ser fjellet herifra og til. Det er ganske langt inn, ja. Nå får ikke de møte på noe uhyre nå. Oi, 7 stykker som skjer på. Velkommen til stream hvis du er ny. Sett pris på at folk ligger der. Hæ? Hvor gammel? Hvor gammel, ja. Nei, gamle han driter jeg. Ja, nei da, selvfølgelig de gamle han også. De gamle han er jo alltid eldst. Ja, planen det var at du skulle hente sølv, var det? Planen er at jeg skal oppgradere Coldrinen i fyløra, og så skal jeg hente litt sølv, ja. For å oppgradere våpenet, utstyret mitt, og få oppgraderingen til denne Coldrinen. Oi, nå var det mørkt, ja. Nei, jeg mener toppgått. Har du møtt sånn... Sjøuhyre før? Ja, ikke to av dem. Hvordan gikk det da? En sånn fisk, og så er det en orm. Ja, serpent, ja, eller noe sånt. Ja. Nei, vi prøvde ikke engang å ta den. Tørte ikke. Du klarer å stekke av fra den da? Ja da, klart det. Har du prøvd å slåss med den da? Nei. Tror du må ha harpuen for å få det til ordentlig. Harpun. Jeg har en harpun. Jeg har bare ikke lært meg å bruke den. Det jeg også trenger er noen sånne der... hva det heter? Sånne der... Sånn kuba med flamme, vet du, som gjør at du kan lage sånn furnace og sånn. Det må jeg ha. Så jeg lurer på at jeg skal gå til den Black Foresten, ja, Dark Foresten, at med fjellet der, som det er noen sånn krypter. Ja, jeg kan jo gjøre det mellomtiden da. Jeg tror i hvert fall. Herregud, det har vært mørkt. Oi, hva foregår her? Er det original musikk? Nei, det er ikke originalmusikk, nei, det er noe greier, nei, det er noe greier jeg fant når jeg skrev vikingmusikk på Spotify. Ny musikk på nyeste oppdatering. Må ordne deg en harpun og drog og sjøormen i land. Raid bra skjold og kjella.
Oi, jaha. Skal jeg bare dra den I land, altså? Ja, ja, ja. Jeg får prøve å gjøre det etter hvert. Kanskje vi skal prøve å jakte på en sånn sjøorm? Du skal da ta den, ja. Må bruke harpun eller pia. Du kan I hvert fall ikke bruke sverd, for da ødelegger du noen båten, sikkert. Ja, men jeg hører ikke. Det står han til scenen. Det han... Det står Ilikekittes. Det var vanskelig navn. Han sier I hvert fall at du må dra den på land. Ja, nå prøver vi det. Først vi skal ha det som mål, prøve å ta sjøormen. Det kan jo gå bra også. Jeg tror det går Ja, der! Potteboller, hva med da? Du hu? Ok, sorry. Det var ikke meningen. Han en hu. Jaha. Velkommen til streamen I hvert fall. Det bra. Det bra. Skal vi se om en dag? Men da skal vi kan jo prøve å ta den der... sjøormen etter hvert. Men jeg skal først gå inn I en sånn... Hvis du var villig til det, du, Anders, kan jo se om du finner en sånn... Ja, jeg I Svartskogen og prøver å lete her. Ja, nei, du må ikke gå I Svartskogen der, fordi der jeg vært. Nei, du tar det alt her. Ja, det tar det alt her. Du må... Et av mat. Et av mat, ja, farsken, det må jeg huske på. Slutt å slå meg! Slutt å slå meg! Du må gå til den svarte skogen som farsken helt på å døve. Ta en brute. Kan ikke du bare gi deg? Jeg får døve til en brute! Nei! Vent da. Nei, men jeg bommer jo hele tiden! Hva faen? Nå blir det finish line her. Ah! Der ja. Ok, nå kan jeg spise. Åh, stinky. Ormen spåner kun I storm eller om natta. Ok. Ja, men da får vi ta den om natta. Takk for tips. Det så mange som kan så mye om å spille her, ass. Ok. Da... Men jeg ferret til den der svartskogen I Afo fjellet, for der har ikke jeg utforsket så mye. Så går jeg opp til fjellet og henter litt sølv. Det vel nok med bare to sølv for den oppgraderingen. For det svære stupe her. Håper ikke det noe... Hva så der? Det en ulv som held på I bolle borti fjellskråningen her. Steik. Ikke du skal være ulv! Har du en portal ditt da? Nei, du må gå ned. Det derfor jeg trenger den nere greia du skal hente, vet du. For jeg skal lage portalen ned der nå. Hente. Se. Du må gå ned til den trappa jeg laget. Jeg helt på å gå opp den her nå. Ja. 40 timer I det spillet nå har jeg lært litt grann. Ja, da har du da, vet du. Det skulle det ganske mye da. Jeg har bare spilt under timer. Du har jo rukket og spilt nesten, hva det, 250 timer på mindre enn 2 måneder. Sier Anders? Ikke sier det høyt. Hvorfor ikke? Det betyr jo bare at du hardcore.
avhengig. Ja, ja. Avhengig. Oi, hardcore. Å, herregud, hvorfor det så mange? Nei, nei, nei! Hva i all verden er død, da? Det var plutselig... Av hva? Av tre ulver som kom mot meg. Og stjerne ulver? Jeg vet ikke. Jeg rakk ikke å sjekke. Men det har vært tre varulver. Fan, kan du stå... Du skal jo på vei dit, eller kan du bare stå der og passe på grannen min? Ja... Jeg har sett fast! Ulva. Jeg er ikke så redd for ulva. Jeg har ulva rundt harsene. Jeg har sett fast! Jeg har sett fast! Hvor er du da, van? Opp med... Her er du, ja. Likhet. Rappet med tromper. Men nå sitter jeg fast! Jeg har sett fast i senga! Kan du, jeg tror du må hjelpe meg ut. Jeg kommer meg ut av senga. Da køysenga. De basene i fjellet, altså. Da er du bra lat. Ja. To stjerners hul spanet om natta, så det var sikkert to stjerners hul, da. Ah, null stjerners. Den opp med like det. Det er drept nettopp nå. En stjerners her, da. Ja, det er ille nok, det. Men hjelp! Du må, jeg har ingenting å ta dere senga med. Jeg har sett fast! Du må komme tilbake og hjelpe. Jeg har drept dere ulva, noe som drept deg. To av dem, hvertfall. Ja, det er bra. Men... det går an. Tvert når jeg begynner å tro jeg takler spillet, så går det til helvete. Jeg skjønner ikke at det går an å sette seg fast. Jeg tror... Har du ikke spånet dere før, da? Nei, jeg har ikke skjønt. Jeg har ikke dødd på veldig lenge. Hammer. Jeg har ingenting, vet du. Jeg er nettopp død. Jeg har ingenting. Help me, Anders! Jeg er på vei opp, men det er litt brått, ikke? Ja. Har du... Du har ikke tilfelligvis sånn i potion-greier, for det har jeg jo heller ikke noe. Da har vi ikke av det her. Klem, herlig kaos. Ja, det er voldsomt til kaos. Men kan jeg få låne... Hvis du ikke har sånn potion, kan jeg låne kappa di da, så fryser ikke jeg. Hvis det går an. Da må du... det eneste den jeg har som... Det er jo brøskere av nå. Nei, jeg har laget meg en ny rustning. En som er bedre. Så jeg har eneste jeg har ulvekappa som beskytter mot frost akkurat. Ok. Har du ikke sånn porsjon, sånn frostmjød da? Jeg vet ikke, jeg må sjekke, men jeg finner ikke ut av det før jeg kommer ut av veggen her. Hjelp! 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 Hjelp da! Må slå oss rundt veggen! Eller ikke, bruk hammeren, ja. Ah! Hjelp! Å, nesten. Ta senga opp. Øverste senga. Freedom! Det var deilig. Ok, skal vi se om det er noen frostgreier her, da. Jeg har alltid lurt å kiste med frostmød på lur. Nei, det er ikke noe her. Ja, da må jeg noe sjekke. Åh, forsker den blir så tungvint. Ja, da må jeg ha... Enten må du ha flere rustninger, eller flere ting som har frostmodstand, eller... Frostmjød. Ja. Vi må se om da. Her var det mye rart. Det var ikke jeg ville ha. Her er jo mat, det skal jo hit.
Vi kjører. Men frostmjød, ja. Ikke noe her. Jeg tror faktisk vi har drukket opp alt, tror jeg. Farsken, da blir det jo vanskelig, litt amputert det her, da. Herregud, jeg kan jo hente... Har lagt en annen plass, da. Kanskje du kan hente på basen din I andre serveren? Jo, det sikkert. Skal vi se. Nei, ingenting. Ja, nei, jeg får bare... ...vegg på deg. Jeg har ikke noe frostmjød her. Har du ikke laget det, eller? Det tar jo lang tid, da. Så er det flere dager. Ja, det gjør det. Isballet, ja. Isballet, ja. Bare snikk med deg noen fra lagret ditt da, I basen din. Ja. Det var jo ikke sånn det skulle starte. Ja, nå må du... ...må ha et lager av alt, egentlig. Ja, skal du ha det litt sånn som deg. Hvor det? Du må lære. Og farsken her, det jo ikke noen flamme lenger. Ah, hvor har du gjort av? Hva har du gjort av? Ah! Hvor har du tatt bålet? Jeg får ikke være I basen hvis du har tatt bort bålet. Datteren så den rei veggen sikkert, jeg vet da faen jeg. Ok. Jeg vet da faen jeg, men... jeg tok jo bare veggen der. På senga. Det var jo det etter at du... Nei, ja, samme av det. Jeg tror det en gatsorden hvis du går over det. Hvis du springer over den, så. Ja, vel? Hva faen jeg? Det bare lå mett på gulvet her, jo ikke? Ja, det gjorde det over der... Rett opp med der du satt fast. Ja. Kanskje jeg har ikke noen stein, da, så kan jeg I hvert fall... Jeg kan jo... Nei, jeg har jo ingenting. Sånn noe, så kan jeg bare... ...ha det bålet her. Så lage et nytt et. Nå vil vi se. Nei, sorry folkens, jeg startet litt amputert det her. Men det, sånn det. Spillet tross alt på Valheim. Ja, det må så mye spedere enn alltid berett. Du må ha skjønt det du også, hvis du devver oppi der, at du ikke får til å... ...hengt like ditt. Jeg skulle ikke døv der! Du skulle ikke døv, nei! Du devver hele tiden, altså. Dessverre. Det vanskelig å holde seg livet. Ja, det det. Det ble jo litt feil her, altså. Ja. Må alltid være forberedt på det verste. Ja. Ok, men nå I hvert fall plassen trygg for meg også. Faen, du må... ...få tak på bula I fjellet her. Takk? Det jo snø I senga. Snø I senga? Du snø I senga? Det snø på bakken rett til siden av deg. Med portene der nå. Her ja, her det snø ja. Det bare koselig med litt snø da, vet du. Nei, ikke inne I huset. Det ikke noe hus, det borg.
Han bruker å take dem også. Ikke alle. Jeg vil se, men nå må du beskytte meg. For nå må jeg gå til lykket mitt. Får du til å beskytte meg, tror du? Ja, ikke ta med alle potionene og legge hjem de ni andre. Ja, det kan jeg gjøre. Men hvordan jeg fjerner? Hvordan jeg fjerner sånn jeg var det? Sånn, det var lurt. Ok. Så legger jeg frem den og den og den. Sånn at jeg får tatt opp alt jeg har. Ok. Er det svart metallskjold? Da. Ok. Det ser ikke vær ut. Det er grønt det metallet nesten. Ja, det er svart metall, men det er sånn grønn. Ja, ja, ja. Grønn metall. Det er fra goblina. Fulinga. Fulinga. En drage der. Må agroe han, du. Som det heter på fagspråket. Så går jeg mot... grava mi. Og det er goblin der også! Faen! Golem? Golem, venter jeg. Yes! Da har jeg tingene mine. Ok. Takk skal du ha, Anders. Du er en knupp. Må bare få ete av, da. Ok. Hva vil du gjøre nå? Jo, jeg skal hente sølv, jeg var derfra, jeg var her i utgangspunktet. Da kan du gå ned til Black Forest, da, vet du. Skal jeg prøve å unngå å dø her i gang. Ja. Oi, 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 oi. Og det er egentlig å gjøre, ja. Skal ha sånn... surtling-kjerner. Ja. Jeg liker måten vikingene klatrer, vet du. De bare sprenger opp på berget. Det er sånn vikingene gjorde det. De var så ballar at de sprang opp fjellet. Klatring har ikke de funnet opp ennå, og det trengte ikke de. Skal vi se. Kommer oss videre oppover da. Hva vi gjør da? Nei, men, ok, åja, det var lagret. Eneste drage ulvearmor jeg har igjen, det er hjelmen og kappa da. Ja. Resten er sånn padded armor. Ja, du har den beste armoren din da. Nei, ja, brøst og buksa. Ja, og det er ikke noe som er bedre enn din. Altså, den... Nei, ikke foreløpig. Nei. Vet du, jeg kommer langt. Skal vi se. Der er det sølv, ja. Nei, det er tinn der her. Jeg blander alltid sølv og tinn. Ja, det ser jævlig likt ut. Enden er litt sånn lysegrå, og andre er hvitt. Sånn. Ja, ja. Da er vi i gang igjen, vet du, chatten. Da er vi i gang igjen. Nå vil vi se. Trenger ikke den her. Hiv den. Trenger ikke stein. Jeg trenger ikke deg. Jeg trenger... Ja, vi trenger vel egentlig bare to sølv. Det er bare to level... Det er bare to oppgraderinger på den colorien, ikke sant, ja, Anders? Den gryta. Nei, jeg tror det er fire. Har du ingen oppgraderinger?
Jeg har butcher table, så har jeg spice rack. Okay. Det blir, da blir level 3. Ja. Slakter table, en og annen. Ja, den... hva er det du skal ordne nå? Nei, jeg vil bare få oppgradert den, så jeg kan få ordnet litt bedre mat. Ja, hva du lager da? Er det sånn... Pots and pans. Det er det du skal ordne. Kan jeg lage det også? Ja, kan jeg lage det. Da tror jeg du må ha svart litt da. Ja, ok. Ja, ja, men i hvert fall få til den ene oppgraderingen. Ikke den planes i nærheten her, da. Du går og slås med noen goblins. Først det? Har du funnet goblins? Jeg lurer på om det er noen goblins i nærheten her. Nei, det er jo ikke noen planes i nærheten her. Nei, jeg er sikker på det. Har du utforsket hele sko? Sitt ikke med på den greia her, for det er nytt langt unna nok. Jeg er sikker på det. Langt unna nok, hva? Ganske sikker, ja. Ganske sikker, ja. Nå må det være så langt unna. Der du startet. Tror du ikke. Ok. Nå går jeg ned til... Jeg fant en plass til både svart skog og... svart skog og plains og fjell rett ved siden av grøy. Oi, nå ble det uvær, ja. Men etter jeg har gjort denne oppgraderingen, skal vi ta oss og jakt på denne ormen da, for det er ingen av oss har gjort denne. Nei. Da må du ha en harpun, kanskje? Eller er det greit at det er en som har det bare? Er det? Jeg har aldri prøvd harpun, da. Ja. Men det er greit å ha en pil og bu, da. Ja, men det har du. Ja, det har du. Ja. Da kan jeg ta meg av harpuneringen, da. Jeg har ikke vært så mye på sjøen, egentlig. En harpunerer, og andre kjører båten. Hun har bra stamina. Ok. Oi! Ja. Ok, men da tar jeg harpunerer med bra stamina, så tar du og styrer båten, da. Høres det ut som en plan? Ja, det kan ikke. Ja, du blæst av så gærlig! Da må vi ha bra stamina, sier jeg, så da må vi ta oss og ha god stamina mat. Sengen rister, hva er det som foregår egentlig? Hæ? Nå skrev jeg i chatten, altså. Sengen rister. Ja, det så ikke jeg for noe. Akkurat som i virkeligheten. Ja, ja, det er ganske realistisk spill, dere vet du, Jon. Overraskende realistisk. På enkelte ting, altså. Så ikke så realistisk på andre ting. Som for eksempel å spreng opp fjellet. Men. Den som leter, den som finner. Det er noen som sa en gang. Skjønte ikke at det er ikke helt sånn den går. Okay. Spar den der... onion-stuinga litt da. Skal vi se... Ja, du bør... Du bruker opp alt, nei. Bør produsere til du har litt. Du finner ikke så mye, da. Nei.
Finn bare jeg traff han 8 eller 7 frø i en sånn høtt på fjellet. Ja. Sånn ruin. Ja, men nå har du jo sådd ganske mye til meg da. Ja, jo, jeg har sådd dit. Så da tar jeg med bare båten til Filøra, for nå har jeg selv tenkt å ta med. Forsker, jeg finner ikke noe sånn krypt i dere skogen, dere. Ah, det var dumt. Hvis du går der du var da, at med, i Filøra, og så går du enda lenger nord da. Ta og kopier kartet så du ser hvor jeg har vært. Hvis du går enda lenger nord der, så vil jo Svartskogen fortsette, og der vi har ikke vært. Ja, ok. Ja, det er liksom, det er det sånn skya. Det du har vært, men ikke jeg, det. Så det er sånne skya som er gjennomsiktige? Ja, du ser det, men det er sånn sky... Ja. Det ser ut som det er sånn filter. Stemmer. På det, eller hva skal jeg kalle det? Sin Instagram. Ja. Ok. Hvor var det av musikken, da? Where's the music? Ja, jeg er helt tilbake nå. Oi, jeg må ferdig være rett igjen nå. Ok. Nei, jeg må ikke slutte. Jeg må ikke blæse gelven nå, dere. Dette må gå det fort. Filøra er her. Ja. Ocean. Forsken, det så ikke jeg. Ah! Nei. Åh, jeg skal aldri bli kaptein, altså. Er båten skadet? Nei, ikke så veldig skadet. Skadet nok til at det går utover stoltheten. Så det du ser når du deler kartet med meg også kontinuerlig. Så her ser det du ser. Det var kanskje vanlig det, jeg husker jeg. Ja. Nei, jo, her er det. Men det blir sånn halvveis sånn sky da, sånn gjennomsiktig sky til meg. Der du har gått, der ikke jeg har gått. Ja. Ok. Tenk deg det at vikingene for på dagasvis i sånne båter som det er i nesten all slags vær. Ukesvis, månedsvis, i strekk. Ja, månedsvis var det kanskje. Ja, i hvert fall to uker. Ja. Nei. Månedsvis på de greiene der.
ta. Kan jeg? Det tok såpass lang tid når han fort I Amerika, vet ikke helt. Ja. I hvert fall kunne det I hvert fall være et par uker, ja. Jeg har reist dem til Amerika og Grønland og Island og England og Irland og Spania og så farsken meg til Roma. Det vil si de trodde det var Roma, men så var det en annen by I stedet som de plyndret. De kunne ha plyndret Roma og har de bare vært litt flinkere til å lese skilt. Å være litt av noen folk som frivillig gikk med på døren. Ja, de kjedet vel seg da. Hadde ikke noe annet å gjøre. Og så var det en sånn skikkelig sånn dere... ...gloriøs kultur, ikke sant? Du skulle liksom bli en stor mann og... ...make a name for yourself, ikke sant? For å komme til Valhall. Og hva gjør du da? Må du feire på... ...og innvart det storm. Oj, var det väldigt stort. Okej, här är nu är vi hem. Välkommen hem. Det är nu välkomstkommitté. Ja. Nå. Ah, ja. Bare noe sånn dere, hva de heter igjen? Nex. Så minst det på meg. Nøkken. Nøkken. Nøkteren. Nøkken og dodrøgen. ja. Ta han her. Hæ, hvorfor det skjellet her? Hvorfor skal ikke være her? Spekulert jeg litt på. Hvorfor lyser det så grønt her? Er det restene av dere angrepet vi hadde sist, sikkert? Ja, kanskje det. For et uvær. Så er det uvær I snør. Fullmåne også. Hæ? Fullmåne på fjellet. Ja. Nei, forskeren har glemt å ta med sølle. Da må jeg ha med sølle fra båten. Where? Sånn. Det ikke her dere har svin? Nei, de forsvann. De rømt. Så det ikke noe svin noe mer her. Dessverre. De klarte å rømme. Ok, men nå skal vi ta og se. Nå har jeg sølv. Så har jeg jern, litt grann jern, hvis jeg trenger det. Så må vi se hva mer du trenger da. For å lage den oppgraderingen. Trenger. Corewood, Finewood og Ancient Bark. Hvor mye var det sånn? 4, 4, 4. Vi har faktisk det vi trenger. For å lage det. Sånn. Oh yeah. Then we have the butcher table. Så her har blitt kjøkken her faktisk. Ja. Kanskje vi skulle lage et lite hus for det her? Nei, jeg orsker ikke.
Her ble det bare ja, nivå 3, ja, men jeg kan ikke lage noe nytt. Jo, jeg kan lage Wolf Jerky, det kunne ikke jeg før. Og Wolf Skewer. Og Ice Cream! Nom nom. Det må jeg lage Ice Cream. Artig at det heter Ice Cream. Se hvor jeg har den der... frossegreien nå her, den sånn. Så tror jeg har det I fjellbasen. Fjelløra. Skal vi kalle det for fjelløra, ja. Men en ør, ikke en annen ord for elv, det, eller noe sånt? Ja, eller det inn I løpet av en fjord, ikke da? Det det, så starten på en fjord, liksom? Eller innersinn I en fjord? Som sånn. Ja, det var noe med elv jeg hadde, liksom. Jeg. Liksom det fra, der det går fra elv til å bli fjord, eller sånn? Ja. Ja, ok. Liksom starten på en fjord, og det jo elv. Ja. Administrativt arbeid her. Vi stod månen en gang og en gud. Åja. Det har ikke bare vært en rund måne før, altså det har vært en gud. Ja. Ja det. Derfor det var mandag, vet du. Månedag. Ja. Det gjelder jo navnene I hvert fall på alle de andre planetene også. Mars og Venus. Søndag soldag. Foretrekker soldaget. Og resten etter nordrønne gudda. Det litt interessant. At vi har det fortsatt. Ja, nei, vi kan jo ikke miste gudene på alle mulige måter. Vi må ta vare på. Tirsdag, vet du hvordan gud det? Tirsdag, det han... Tigrir. Nei. Det det tyr. Ja. Tyr, det okse. Ja. Den var den nordrønne krigsguden. Broren til Thor. Ja. Onsdag, det skjønner du kanskje hva det betyr. Ja, det dagen til han guden Ons. Ons, Ons. Ons, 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 Ons. Neida, det vel Odin, det ikke da. Det det. Odins dag. Torsdag enkel. Ja, det dagen til på faren min. Tror jeg. Ja. Da har du fredag. Fredag, ja. Det det, ja. Det vel Freya sikkert, eller Freya. Yes. Lørdag da. Lørdag, lørdag. Jeg helt sikker på lørdag. Det noe, har det noe med noe laugar? Ja, laugar. Laugar, en som lyg? Nei. Eller en som I et lag, kanskje? Det vaskedag. Åja. Og da vasket seg før. Vaskedag. Jeg skal lage ice cream. Yes. Det bra mat, det bra stamina. Ja, det passer perfekt til det vi skal gjøre nå. Endelig kan du bruke de jævla dvergøyene til noe fornuftig. Ja. Du kan jo ha en ispille da, men det liksom, det begrenset hvor mye du har bruk for det egentlig. Stikker for du vel. Jon skrev, forspill på fredagen, og lørdagen det fest.
Ja, bli med på det. Det til deg da, eller? Bli med på det, ja. Ja, lenge siden jeg hadde en skikkelig fest. Og lenge siden jeg skjedde deg også, Jon. Jeg tror ikke jeg skjedde deg på en måned eller et par måneder. I hvert fall en måned. En sang, det. Ja, det da. Det svært. Nå ser jeg, vi må plukke litt onion her. Lag litt onion-sopp. Det er faktisk det eneste må jeg rette. Du kan trenge bare en type ingredienser. Ok. Tre løk, så får du løksuppe. Og det bare løk? Yes, det som generelt. Dæven, og da du stendra. Men jeg har jo laget løksuppe, du trenger jo ikke. Du må jo ha buljong også. Ja, og vann, ja. Og vann, ja. Nei. Sukker også. Litt sukker, ikke mye, nei. Ja, litt. Jeg måtte så fint på det før i tida, ja. Det er en av noe grøt, løk, en kasserolle og kokade sukker. Godt det sukker. Ja. Ja, ja. Jeg skal ta, så gro løken igjen, skal vi se. Hvor mye onion jeg har, vi har 38 løk, så vi kan ta og side noen til her. Du kan gjøre en sånn ulvegrillspyd med løk også, men da må du ha sopp og ulvekjøtt. Får jeg en onion-seed per onion? Nei, du får tre. Ok. Tre til en, ja. Og så mange her ting. Og gjør nei, plant onion. Nei, det er bare jeg som tenker feil onion. Ja, skjønner. Ja, hvis du planter en løk, så får du tre frø. Akkurat sånn som gulrot og turnipsen. Men korn er litt dårligere da. Der får du bare tilbake to. Ja. Hvis du planter en. Det tar litt lengre tid. Det er sikkert desto bedre da. Mat. Ja. Kan gjøre en drø også. Kan du bakke kak da? Eller lage øl? Nei, øl... Det mjød da. Kan du jo lage... Ok, nå skal jeg ha en onion soup. Du kan jo ordne fiske-wraps. Kan du gjøre det? Det laget meg i dag, jeg. Det vil si det var... Det var fiske... Eller det var... Fiskepinne-wraps, da. Med avokado og hjemmelaget salsa og... Det, ja. Og sånn... Wraps, da. Da fann jeg en krypt, jeg, nesten. Fann jeg en krypt, jeg, så bra. Krept. Krept. Did you crap? Ja. Såg jeg det var en onion her. Det var en turnip her, ja. Kanskje skal være en litt turnipstu også, da. Da må du ha kjøtt, da. Ja, da. Har jeg den type kjøtt? Ja, nei, jeg har ikke den. Det er kjøttet som stakk av det. Ja, sant, ja. Da har jeg i hvert fall onion soup, og så har jeg den. Og så kan jeg jo ta den... Så hvis du har... Du har sikkert litt ulvekjøtt. Ja. Og sopp. Det har jeg. Da kan du ordne ulvegrillspyd. Men den er jo ikke så bra for stamina. Nei, men den er jævlig bra for helse. Ja, men jeg skal jo fokusere på stamina nå, tror jeg. Kanskje. Eller to jækla gode stamina, og så en grillspyd, det er jo ganske bra det, kanskje. To sånne stuinger, eller en is, en stuing, og sånn spyd, det er bra. Men når du er ferdig med opplegget ditt, så kan vi nå fare på ormjakt. Ja. Vi vet du.
best at den der. Bøyer den der. Det må være noen her. Det du er. Nei, hvor du igjen? Nei, en sånn krypt. Der, ja. Nå ser ikke jeg... Nå ser ikke jeg det du fikk, ja. Plutselig. Nei, inne i krypten, sikkert. Ja, men jeg ser ikke at du har gått på vei, for på vei dit, heller. Nei. For oppgrader mappen når du kommer tilbake. Jeg må sikkert trykke på det bolet hver gang, sikkert. Ja. Skal vi jo legge frem med den? Ja, ja. Ho. Ja, ja. Ja, ho. Se da. Kartet deles kun når du bruker bordet. Ah ja, ok, skjønner jeg. Da, den er greia. Ja. Ja, det har jo vært litt rart hvis det oppdateres. Når jeg bare går, liksom. Ja. Det er ikke som vi får sånn telepatisk evne. Men vi er vikinger, vi kan jo gjøre alt. Ja. Ikke telepati, altså. Der går grensa. Nei. Nei, du kan jo gjøre det, da. Kan, mens du heller blir gjør deg ferdig, så skal jeg med en ferdig på litt sånn skattejakt da, da med den der, hva den heter, Wishbone. Ønske, du har aldri på seg ønske, ønske bein. Ja, og du, hvis du, vet du, hvis du bruker den i sumpen, da kan du finne jern som ikke er i sånn krypt. Ja, nå får jeg det. Skal vi se. Hjelm da. Ja, det er derfor jeg ikke har oppgradert den enda, for jeg synes den var så kul. Jeg sjekker litt sånn med dragehorn og... Litt upraktisk. Sånn er vikinghjelm. Ja, det er sånn... De forestiller seg vikingene, at de hadde sånn hjelm med spissehorn. Ja, ja. Det er sånn fake news. Det er sånn klisjé. Klisjé er kanskje bedre begrep, ja. Skal vi se. Jeg fant 6 sånne cores inn i en krypta her, er jeg nok? Ja da. Kan vi jo... Kan jeg egentlig bare legge de coresene i fyllørene en plass, så skal jeg sette ut portalene etter hvert. For bein? Hva faen, det er jo ikke noe nytte for bein, egentlig. Nei. Det er puke berries. Har du noen brukt det noe mye? Aldri bare... brukt det. Aldri ser jeg behovet for deg. Det er bare for å resette, sånn at du kan spise mer, på en måte resette hvis du har spist feil. Ja, jeg vet det, men du sløser ikke bort mat. Neida, Anders spiser aldri feil, så han trenger ikke å leke som, om han har anoreksi. Natt opp. Jeg tror lule eller krypt det her da. Krypt det her da. Så jeg markerer den på kartet her nå. Mhm. Eller jeg skal markere den med en sånn runding. Ja, samme hva du gjør. Bare kall det trollhule eller krypt eller hva det er. Skriv hva det er. En som er fan som ikke har brukt den. Så skal vi gå til... Til fjellet. Hvor blir fjellet nå? Dovre. Dovrefjell. Dovrefjell skal lage litt obsidian-pile. Kan du lage sølvpile også? Ja, det skal vi. Det er jævlig bra pile. Det er noe drit å holde på med farms
full eld, ja. Men hvis du har brukt bare alt som du kan av sølv, da. Så, jeg har gjort det, da. Ikke på langt ned, heller. Jeg tror jeg burde da egentlig bare lage obsidien pila, tror jeg. Det ser ikke ut som jeg får lov til å lage. Jeg lager bare vanlig trepil, det er stort sett. Er du det? Ja, men da kan ikke jeg være noe dårligere. Oi, ja. Pilene blir automatisk giftpile med den draugbuen. Ja, det er sant, det er sant. Draugtang heter den. Så det er egentlig bare fin ved, og så er det den der kålen for å lage portal litt, ja. Skal du ha litt fin ved? Great Dwarf Isle, ja. Om du har en fylt oppgradert drauger, så trenger du ikke kun vanlige trepiler til vanlig. Åja. Ja. Jeg har jo fullt oppgradert draug da, eller det vil si det inne på level 4. Da går vi bare for vanlig pil. Ja. Yeah. Nei. Vi må gå... Her, kanskje. For å lage TV, ja. Og her kan jeg lage obsidian her også, ja. Har jeg obsidian på norsk, eller? Jeg vet ikke hva det står da. Står det obsidian til deg også? Ja, jeg gjør det, men det er ikke alt som er oversatt, ja. Spesielt ikke nye tingene, da. Nei, ja, kanskje det heter obsidian, da. Eller vulkansk glass. Husker du den en av siste episodene i Game of Thrones? Da fant jeg med sånn obsidienfjell, vet du? Eller et eller annet på en øye her. De skal gå den for å ta dragen. Ja, eller noe sånt. Eller for, nei, det var for å ta dere White Walker, vet du ikke? Ja. Husker du det? Ja, ja, ja. Da kalte jeg det for drageglass. Ja. Det er det heter, kanskje. Men det er jo sånn vulkanglass, tror jeg. Ja, det er det. Obsidien er det samme. Samme som hva? Nei, chatten skriver at det er det samme på norsk. Da får vi stol på det. Ja. Stol på eksperten. Ja. Da lager vi oss litt pille. Ja. Arrow. Sånn, da er vi straks klar, vet du. Klar til kamp. Har aldri laget en sånn Ancient Bark trehaug. Går det an da? Nei, men det går an for Finewood og Corewood, men ikke Ancient Bark. Wikipedia. Hør, les det på Wikipedia. Obsidian er naturlig forekommende glass i form av naturlig bergart. Ofte tannet ved rask nedkjøling av riolitt. Ok. Ja, men da må det være rett da. Må det være rett. Ok. Men da er du straks klar til å ferra på ormjakt. Ja. Yeah. Alright. Bra, det høres engasjert. Skulle lage sånne greier med surtlingkjerne.
Ja da, men det kan vi gjøre. Jeg trenger ikke gjøre det nå. Skal vi ta den på? Ja, det på. Det vi kan gjøre er å lage en sånn furnace giv filøra da, for så vidt kan vi gjøre. Tilfelle vi skal, eller vi trenger kanskje ikke å bruke det. Kanskje vi skal fokusere på å lage portal. Vi må i hvert fall lage en portal i Nyhåverstad, så må det være en nederst i fjellet da. Det kan vi ta etterpå. Har du mat og sånn? Ja. Ok, det er bra. Da tar jeg med meg harpun. Har du brød? Skal jeg vite hvor mye hva du får av vanlig brød da? Nei. Hvor kjøtt i stammen da? Åtta hevn. Kun rent brød. Jeg tar gjerne litt brød. En velsmakende loff av med brød. Jeg tar gjerne en loff, hvis du har, kan gi meg. Kan du få... Gi meg som loff. Hva er en loff? Åh, oh, jeg har loff! Nam, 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 nam! Med sirup på. Ja, shake. Du har hatt honning på, det var jo godt. Ja. Du kan jo spise honning etterpå. Sammen med de tre tingene du kan spise. Ok, men da... Nå er det jo snart natt også, så det passer jo bra. Husk å spise. Må ikke denge meg ned. Steaker, du har et grønt sveid. Det ser mer badass ut enn meg. Jeg vet ikke om jeg er helt komfortabel med, altså. Oi, en siste ting jeg må gjøre, det er å ha riktig kraft. Det blir vel han... godeste... Eller han... Den der hjorten gjør jo at du får mer stamina. Kanskje det er lurt? Hjelper det når vi er på sjøen? Skal vi ikke på sjøen? Vi måtte vist ha mye stamina for å få til det her. Ja, men dere kreften er bare når vi spreng. Sikker på det? Ja, spreng og hoppe. Moder er best for bruker... den som kjører båt. Men har du tatt moder enda, eller har du den kraften enda, Anders? Jo, jeg har den, men har ikke aktivert den nå. Ok, nei. Da... Jeg har bone max, den jeg stort sett bruker. Ja, skjønt. Ja, men vi får klare oss uten alt. Men vi skal jo stekke av fra... Vi skal prøve å ta den, skal vi ut, ja. Ja, men vi må vel sikkert dra den på land, vet du. Da må vi ha vind med oss, sikkert. Ja. Jeg må ha noen flere piler, tror jeg. I go in the boat. I go in the boat. Let's take down the... Orm! Ormen lang. Du vil dra den på land, så du vil ha medvind, ellers knuse den båten. Ok, så vi må ha medvind. Kanskje du kan jukse til litt og fære en liten tur på serveren din og fikse den der, sånn at du får modir. Ja. Sikkert vi får det her, ja, men det er artig å prøve. Selv nok du finner den, ikke da? Ja, det er aldri liksom med vilje prøvd å få den før, men... Det blir en fin forandring da, så får vi nå en fin båttur. About, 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 about.
klart de får det til. Ja, jeg håper du har fint å høre at du har tro på oss. Det bra. Nå venter her litt av. Jeg synes det var feil plass. Her det 8 komfort. Bare kjatt. Ja. Det sånn, tror jeg sånn at du trenger ikke å bruke den kraften før vi har fått ormen på kroken da. Jeg regner med det best. Ok, her blir spannende. I wait in the boat. Vi kanskje reparer båten nå før vi... Ja, litt fordelt. Nei, da, men sånn ting der. Nei, sånn. Her da, noen reparer. Hei, Anders! Hei, hei. Ok. Da får vi... Kan jeg styre da, til vi... Eller vil du styr? Jeg styr det. Styr, så kan du styr når vi prøver å få den i land. Reparerte båten. Ja, reparerte båten. Da må vi finne en ocean. Bare fær en retning. Spurt for imot vinden, ja. Skal vi nordvest? Nordvest? Vil du det? Med vind? Ja, det vet jeg. Ja, det er snart, så jeg bare så jeg har lyst til å føre litt sørover, egentlig. Må du spise øynene? Det er ørene man skal spise, kanskje. Etter ormen lange. Can we see him anywhere, I wonder. Kjør på meg, nei! Fuck! Hæ? Hva faen er du? Ja. Farlig mann. Farlig viking. Her er ocean i hvert fall. Havet. Havet. Kjør meg til sjøs. Nei, vi kan jo feire nordover da, siden det blåser nordover hele tiden. Ja, liksom... Vi kan jo... Jeg vet ikke. Jeg har aldri skjedd en sånn orme. Nei, men det vil du snart. Tror jeg. Fin nok. Det har skjedd i hvert fall. Spåner bare i uvær og på natta? Ja, visst nok. Den er stor, ja. Den er veldig stor. Så jeg er spent så mye for dette. Båten klær helt seg flytende. Har du med spyd, du? Spyd? Ja, det du har på hotkey nummer 3. Nei, nei, det er jernsverd. Ja. Jeg har med skjold, klubbe, øks, pickaxe, bue, hammer,
puls och halsmjöd på hotkey. Ja. Ganska likt det, bara att jag har puls. Ja, du har harpun då. Harpun på 4, ja. Jag har pickaxe. Och vanlig öx. Bara, då öken. Har du bara två områden du? Två områden? Ja. Två? Ja, ja. Ja. Fan, det ska jag inte. Alltid berett. Ja, ja. Oj, där är nå. Där är det nå. Oj! Okej, okay, det var... Där är det en? En? Det är i alla fall en ene, lite ormen, men det är fjesken. Ja, det är ormen. Harpoon time! Traff han? Jeg vet ikke om jeg traff han. Han er noe her i hvert fall. Hei, ja! Hva så gjør det her da? Nå har han! Nå må han få den i land. Eller har han? Jeg vet ikke om jeg har den. Hei, det er. Har vi den? Ja, det... Hvor sær? Der, ja, nå har han, tror jeg. Og så må du fære helt til land. Med kraftene dine. Jeg vet ikke hvordan du bruker den, jeg. Vet du ikke hvordan du bruker båten? Nei, det er kraftegreiene, jeg. Du bare fær en retning. Bare fær en retning. Kom igjen! Ah! Fær til land. Fær på land, fær på land, fær på land. Nærmest land. Vi må dreie den i land. Jeg har den. Tror jeg. Bare, har du den? Ja, tror jeg. Ja. Ja, han blir med. Så bare full fart i land nå. Ja. Nå er vi går rett til øst. Ja, ikke å bremse en gang. Skal vi bare havarer på land? Havarer på land, og så denger vi den, eller skjøten, eller et eller annet, vet du, faen. Faen, det tok ikke så lang tid. Nei! Jeg har vært... Nei, vi må tilbake. Nei. Hva som skjedde? Nei! Jeg mistet han! Jeg mistet han! Jeg tror bare... Jeg vet ikke, det er fordi det var dag, tror jeg. Fotboss er så... eller var det stamina som gikk tomt? Det var stamina min som gikk tomt. Det var stamina. Men vi var altså så nærme lang. Det var så nærme lang, jeg følte ikke med stamina. Du skulle ha et stamina potion. Det skulle jeg ha. Men det har vi i Fyløra. Hvis du fær til Fyløra, så har jeg stamina potion der. Ja. Åh, så nære. Men dere trenger kun harpun om dere vil ha skjella også. Dere kan drepe den med bow og ta kjøttet. Det flyter. Ok. Men skal vi prøve å ta den på sjøen da, uten å prøve å dra den? Skjellene flyter ikke. Ja, men det er visst noen viktige skjell som vi må få tak i, eller som vi, hvis vi vil ha det, så må vi få den på land. For de flyter ned i havet hvis vi mister dem skjellene. Prøve å få det kult med kjella også. Ja. Nei, men vi får prøve å feire av. Oi. Ja, det går fint, det går fint. Bare land. Land. Som her er man fly. Kan jeg bare stå i? Ja, bare være lett å stå i. Så tar vi å vente til neste natt. Skal jeg hente sånn stamina potion. Det var synd at vi fikk tak i den, ja. Men vi er så nærme vann. Kanskje vi skal prøve oss å... ...færre med båten litt nærmere land før vi... ...før jeg hekter på den, så det tar litt kortere tid å komme seg dit. Pent, men tungt, smart. Ja. Glimte til, vet du.
pleier ikke å bruke harpun. Jeg personlig foretrykker da rund kjella. Skjolda. Runde skjolda. Runde skjolda, ja. For de kan jo parere med. Jeg bare lokker den mot land uten harpun. Hvordan det? Ja, ja, vi kan jo prøve å lokke den uten harpun, i hvert fall et stykke, da. Jeg bare, og setter ut en arbeidsbank på farsken eller grådvergene, så er vi så irriterende, ass. Gjør vi stem på deg, ja. Ja. Hvor er jorda av øksa mi? Jeg laget en bank på holmen der, så vi reparerer båten litt. Hvorfor sier svarte jorda av øksa mi? Hvor la jeg en øksa mi? Jeg hadde jo øks i sted. La den her? Nei. Skjønner jeg ingenting. Jeg er blind, eller? Trodde hammeren var en øks, du sikkert. Ja, kanskje det. Hvor er helst ikke da la jeg øksa? Ja, der en! Herregud, ass. Jeg roter kapp, ass. Men hvis den spåner bare om natta, da har vi ganske kort vindu for å finne den, da. For natta, den var ikke så kort som i forhold til dagen. Ja, det må være natt eller uvær, da. Så hvis det blir uvær, så kan vi jo pace på, da. Men det var litt rart at den forsvann akkurat når det ble dag, da. Ja, men det var fordi at staminaen min gikk tom, og så forsvann vel fordi det ble dag også, da, når jeg mistet den. Sånn. Det gjør de, men mye mindre enn de store. Jeg lurer på om det er 50% eller noe. Hva har de? Han blir så utrolig treg av tårnskjold, men de ser bra ut på ryggen. Det var stamina. Ja, det var stamina. Ja. Han er jo for vurdere å gå over til rundskjold etter kort. Ja, men du bruker ikke noe mindre stamina hvis du har det på røgen. Hva har du på røgen? Får du ikke det? Nei, hvordan gjør det? Du trykker på. Du trykker på... Der, ja. R3. Du mener R? R, jeg bruker ikke tastatur. Nei, samme. Stasamme. R, ja. Ja, mye bedre skjold. Da har du kjettinger rundt deg. Ja, hva er du, ja. Jeg er så hard. Du er så ballhard. Du er en sånn kjettingfyr. Du er litt sånn emo. Heavy metal skjold, er det, vet du? Ja, emo skjold. Ja, men det kan jo... Så, hva skjedde våpnet her, da? Oi. Dæven. Det er som frostrøyk. Oi, hvor var det til å ta? Det forsvann! Hæ? Hvordan ser du der? Hæ? Hva som skjer med deg nå? Du teleporterer. Er det litt lag eller ikke? Jeg tror det. Vi må oppgradere så det skjer... Eller er det jeg som har trykket, kanskje? Jeg har trykket bare boksen. Og så har jeg trykket på alt, jeg. Ja, både boksen dere... og... Kartet. Nå ser jeg det krypta du fann, ja. Bra, bra, bra. Jeg fann to. Den er tømt. Den hadde jeg hatt på, men jeg fann en annen enn som... Ja, ok. Fann, nå ble jeg disconnect. Må ikke disconnect, da! Det ble jo du i går på min server, og midt under boss-kampen. Ja. Klart det lel. Klart det lel, klart det lel. Jeg har hørt på en Anders å ta dragen som er fjerde bossen, ikke? Modern. Modern. Mamma. Takk jeg på Fleksnes. Modern. Modern. Der var det, ja. Hei, hei. Velkommen tilbake. Hva skal vi gjøre mens vi venter, da? Vi kan jo ha lagd dere portalen, da.
Ja. Har du det du fant, eller? Jeg har det i huset mitt. Det er vel 10 sånne Warfire vi trenger, så da er det 20 da, for å lage to portaler. Ja. Sånn. Jeg tror jeg har noe Finewood. Det er 20 Finewood, så nå har 40 Finewood. Jeg tror jeg har mer av i fjellet. Finewood har jeg traff han i sted. Nei, hvor jeg gjorde av det da? Vet ikke. Så, smakk. Der har vi det, vet du. Jeg mangler én, da. Jeg mangler én finewood. Så her er 40. Der blæste mye, ja. Her er det kaldt. Det er bedre enn meg kaldt, ja. Det er så kaldt at jeg fryser meg bare an. Artig at det har kommet så mye nye som er på skriverchatten. Det er skikkelig eksperter på Vålheim, det er bra. Eller du, Missil, er jo ikke helt ny da, men relativt ny. Skal vi se... Ja, jeg skulle... Nei. Ok, Hvor i all verden har gjort av... Har ikke du funnet kjernegran din? Jeg hadde jo med... Hvor du spiller Valheim er jeg innom. Ja, men det er bra. Det er bra. Men? Jeg skjønner ikke hvor jeg gjorde av... Du skjønner ikke hvor du gjorde av det, men du må jo våtte det. Nei. Hadde det i båten, da? Nei. Nei, faen, jeg laget det. Når jeg var innom serveren min, så la jeg sikkert på... der. På internet. Skjønnen at det er noen annen plass. Det er ikke i lille huset mitt. Nei. Nei, da vet jeg. Vi skal... Når du spiller Popcraft, da holder jeg meg unna. Det suger! Jeg er ikke så glad i Minecraft, nei. Nei, jeg synes Minecraft er artig, ja. Anders er heller ikke så glad i Minecraft, men jeg prøver å verve den da, for han har ikke prøvd det før. Ja, han har prøvd det, ja, men... Nei. Han må prøve det ordentlig! Med meg! Og resten av gjengen. Er ikke med å spille Valheim dem da? Nei, ikke alt. Ikke så mange. Ikke... Autovern da? Jo jo. Det er så mange spill som er 100 ganger bedre. Valheim og Minecraft, begge er favoritt for meg. Ja, men det er bra. Da er vi to likesinnede. Prøvde ut Myth of Empire, der kommer til å bli sykt hekta. Myth of Empires. Hvilken type spill er det da? Er det sånn RTS-strategispill, er det? Nei. Nei, det er noe annet, det er kanskje andre spill jeg tenker på da. Men finner du noen sånne core ting da? Ja, det er LAN her. Inn til meg. Er det helt nytt? Det er Myth of Empire da, for det har skjedd et sånt survival-spill som minner meg litt om The Forest, som folk helt på å spille nå. Er det det?
ledig. Det är det du ska då? Nej, jag bara tar snacka med chatten. De snackar om ett spel som de säger vi känns att bli hackade på hvis vi börjar med det. Eller det han Mysil i chatten i alla fall. Mysil Bergsprekken, fint namn. Du vet vad det är från? Ja, inte från Flåklipparen och så. Ja. Ja. Kan med det igen det är det hur det är kan med det igen. Grant kan med. Ja, bra. Nej, jag är champ för. Du här har du 6 kärna och 36 fintre. Ja, jag tänkte inte fintre då men jag kan inte fint att ha extra fintre. Fintre det är lite kinkigt att finna. Ja, det är som om tre som är fin. Är det stugtre? Stugtre. Vi ska se. Det är kodriberen till Rudolfs Bostrupp. Kodriberen. Ja, den har en gorillan, ja. Gorillan? Vet du hva han heter? Han heter jo et eller annet Emanuel Desperados. Ja, ja. Eller var det det? Han har det. Jeg tror det var det. Jo, det stemmer. Vi ser. Fullkjører. Altså, du er live kroksleiven. Ja. Det er han til Rudo, er det assistenten han til Ostrupmoen? Det er det, ja. Stemmer, det er han en lichen i foran Brostrykmoen på i bilen, det er han. Ja. Ah. Ja, det er det som er han Mysil, ja. Ja. Ja, jeg skulle lage portal, ja, stemmer det. Jeg lager portal, jeg har ikke noe system på det her, men... Jeg kan lage en atme fjellet, da, som er... Der er Buran. Der er Jarngar. Der er fjellet. Så tar vi... ned... Hva skal vi kalle det området ned for fjellet? Kan du komme med forslag, Anders? Hva skal vi kalle det? Enkelt. Hallo? Nå er det bort. Hørte jeg. Fikk en meteoritt i hodet ved Hyssingfjorden i 1914. Ble synst som følge av et slag i hodet. Ja, stemmer det. Stemmer det. Synsk du? Ja. Nå er det der, ja. Hei. Ja, jeg var på dosser. Åja. Ok, jeg fikk ikke med meg at du sa det ikke. Eller ja, du sa det sikkert da, bare... Jeg tror ikke jeg sa det, eller. Å nei, ok. Men hva skal vi kalle det området at med foten av fjellet, eller? Nei, det er et godt spørsmål. Hva som helst. Noe enkelt og kort. Ein. Ein? Taler det bokstaven ein, eller tallet ein. Tallet ein? Ok. Greit. Hvis det går. Ja, jeg tror det går. Ja vel, og så går jeg i fjellet, og så lager jeg en ny igjen. Men da må jeg gå ned manuelt da. Så håper ikke jeg døver hver gangen, sånn som jeg gjorde sist. Rekker da. Er det noe kjapp måte å forandre navnet på portalene? Uten at du kan gå gjennom dem? Som jeg vet. Hvis du forter deg, og skriver navnet, på portalen, og så går du inn, så trykker jeg enter, og så går du inn i portalen. Da rekker du å gå inn i portalen før den kobler ut, da, kan jeg si. Så da kan du forandre navnet på andre siden også. Ja. Jeg prøver det. Det funker faktisk. Siden jeg er syns, vet jeg at han ikke vasket hendene. Ikke bra.
Ja. Hei, hei, Purity! Velkommen, velkommen! Artig at du dukket opp du også I kveld. Som du ser, så spiller vi litt vanlig med Anders. Vi holder på og skal prøve å ta den der... Vi skal ikke ta noe boss, vi skal, men vi skal prøve å, kanskje, å ta den der ormen I sjøen. Kan fort hende at den vær enn en boss, da? Jeg vet ikke, vi får se. Det vil jeg vise. Skal få dette. Vi hadde den var så nærme land. Ja. Må jo innom da, vet du. Ja, ja, det bra, det bra. Det flott. Okay. Den ganske så grei abre, man vet hvordan. Bare man vet hvordan, ja. Ja da. Men vi har jo to eksperter I chatten her nå, så da går det jo greit. Men ja, det var litt surt å miste den når den var så nær I land. Følte ikke med på stamina heller, men det var vel ikke så mye jeg kunne gjøre uansett da. Fri liksom da despawner dem da, når det blir I dag. Ja, virker sånn. Nå jeg holder på å bli natt nå, det kanskje... Ja, det ser ganske mørkt ut. Skal vi sove? Nei, nei, nei. Vi skal fare ut. Ja, det skal vi, ja. Nei, stemmer. Vi kan ikke sove på dagen, så det blir natt. Nei. Jeg skal bare lage den nede portalen først. Nå skal vi jobbe nattskift. Oh yeah. De beste han gjør det. 100% da, vet du. Nei, nei, deres jobb å finne det ut. Ja, ja, sant det. Du må ikke spoile og si akkurat hvordan du gjør det, for da blir det utenartig. Men, skal vi se. Da må vi til Filløra for dere båten, ikke sant? Ja. Skal ta med meg sånn spyberries, sånn at jeg får resatt til maten min når vi klar. Spyberries! Skal spy opp maten din? Jeg må det, for jeg har spist feil mat, så hvis den maten ikke... Hvis ikke jeg får erstatt den maten før vi møter ormen, så slitter vi. Hvilken mat du spiste da? Jeg har spist pøls og wolfskew. Og, ja, ting som ikke stamina, da. Brød? Nei, sånn... onion-sup. Men spørsmålet om jeg klarer å komme meg ut herifra nå. Du har jo skikkelig strandet båten. Ja, jeg har reparert den, da. Ja, du har reparert den, ja. Satt en bank opp på holmen der, så... Går det an å dytte båten? Prøv å... Nei, det ikke ned. Jeg tror det går bra, så det går bra lær, det går bra lær. Bare kom, kom, kom. Ok, prøv å dytte hvis du får til. Blir det stor bølge, så går det bra, ja. Heldig. Må komme av. Her ja! Nå det uvær og natt. Det må jo bety at det blir full pott. To stjerner, noe sikkert. Eller to. To stjerner som middag. To stjerner sjøorm på menyen. Bra jobba. Fikk bra jobba av en mysil, Anders. Bra jobba. Dytting funker faktisk. Ok. Ja. Farsken, det stein på uti der, ja. Jeg lurer på... Nei, det ikke noe vits å bruke dere krefterne ennå. Nei, vent til det krefterne... Rygg da! Nei, tenk kanskje at de måtte sitte for at... ...denne krefteren skulle funke, men den forandret seg faktisk hele tiden mens jeg svinget den nå.
forskerne er stranda igjen nå. Trenger ikke å være storm på havet fordi om det er storm på land. Nei, ok. Men farske, hvorfor er det så grunt her da? Fjæra. Helvetes dverg som kaster steinvåten her da. Faen da. Tog igjen. Oi. Shit. Så lett da. Takk det. Nei, men... Kom igjen da. Det blir en dag igjen før vi rekker å komme oss ut. Ja. Natta den var ikke så lenge, ikke? Jeg tror det er kanskje 10 minutter igjen. Ja. Det er atskillig kortere enn dag, ikke? Kom igjen da. Ut til sjøs. Det er selvfølgelig vind i gærlig retning. Ja, da spiller det ikke så stor rolle om vi kjører sør eller nord nå. Nei, vi er ferdig på den samme plassen, tenker jeg. Det var ikke noe musikk noe mer. Åh, dæven. Hørte han noe gjeng? Hæ? Åh, det stikker. Hørt. Åh, fy faen. Jeg hørte sånn lyd, det var Purity som, som skremte meg litt med... Men takk for 50 bit, Purity! Åh, herregud. Jeg hører ikke meg. Hørte du ikke noe? Nei, jeg hører ikke det du hører, vet du. Jeg kan ikke ha lyden på spillet og lyden i høytaleren. Og streamen til deg samtidig. Nei, stemmer det, men... Da ble det bare rot. Purity hørte ikke noe hun heller. Åh! Jeg hører noe lyd! Ok, dritt igjen, nå er jeg ølmen her igjen. Ok, ta over styringa. Åh, fy faen. Ok. Ok. Oi. Skal du harpunere den? Jeg skal... Nei, farske, det var feil. Jeg skal harpunere den. Ok, nå har jeg den. Få den på land. Nei, jeg har jo feil utstyr, jeg. Faen, feil... Hæ? Har du ikke rett? Nei, jeg må spy. Jeg må spy. Jeg glemte å spy. Ok. Ok. Harpunere! Farsken, jeg døver jo. Nei, nei, jeg mistet. Mistet den igjen? Ja, jeg mistet den igjen, for jeg hadde ikke fullt stamina. Men han er inne... Vent da, bare lukke den litt i land, så går det bra. Ok. Ok, i land, færre land, færre land, færre land, færre land, færre land, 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 land. Ja, farsken har ikke fylt stammen nå, vent da hvis jeg gjør sånn. Da blir det bra. Færre på stranda, færre på stranda. Her, ja. Og så må jeg drepe den. Attack! Kill the thing! Nei! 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 Harpun! Ja. Harpun! Bare skjørt, skjørt, skjørt! Jeg harpunerer. Må treffe den, da. Ok, skjørt. Så mister jeg harpunen hvis jeg gjør sånn. Nei, jeg gjør ikke det, vet du. Jeg bare skjøter den, så går det. Ah! Men får vi tingeren... Nei! Nei! Harpen forsvann! Jeg skjønner ikke hva harpen som gjør det! Han stakk av! Ah! Nei! Nei! Vi må tilbake! Ah! Bare en feiging! Han var nær døden, og så da stakk han av. Ja, men nei.
Vi må ta han! Jeg har så mye stamina nå. Kjør! Kjør! Jeg rygger nå, men det tar litt tid da. jeg kjører, for jeg har sånne greier. Ja, du kjører. Skal nå hvertfall ha det. Faen da! Må ikke ødelegge båten. Ja, den helser seg bra. Bare kjør den nå. Vi skal finne igjen, og så skal vi drepe den. Vi skal se. De gjør noe av oss i chat. De flirer av oss. Ja, det går bra. Jeg har trua enda. Runde to. Here we go. Helvete, det var så nærme. Han hadde ikke så mye liv igjen, tror jeg. Kom igjen da. Kom igjen da. Der en! Han er der! I kill you! I harpoon you! Kom litt nærmere. Bare skjøt den! Skjøt den! Harpuneren, har du den? Ja, men få den i land. Jeg har harpunert den, ja. Nei, da. Jeg er usikker. Jo, jeg har det. Jo, jeg har det. Pace på stranda! Pace på stranda! Ja, strand og strand. Ja, strand, ja. Må ikke være berg, må ha strand. Fann, det er ikke så... Det er ikke å se bak, refje. Du begynner ikke å se bak, så bare ferra et strand. Bare strand din, du. Og så skjøt, og så skjøt, og så skjøt. Der, ja. Hei, nå kan jo ikke komme nærmere. Skjøt den, skjøt den, skjøt den! Stopp under siden av skjøt! Stopp under siden av skjøt! Kom igjen, endte! Der ja! Yes! Nice! We did it! Pumpen og pill klarte! Oh yeah! Fikk vi sånn scale-greier? Jeg vet ikke, Legger båten der, vet du, ja. Jeg tror jeg legger båten, vi må bare plukke opp manuelt, tror jeg. Helvetes gråbærer du er med så irriterende, altså. Ja, faen, altså. Vi må se at jeg legger noen scales nedi her, ja. Åh, du kan lage armor av det. Men jeg får ikke å plukke opp alt. Har du sånn ho? Nei, men du mener kjærest? Nei, jeg er single. En sånn jo? Nei, men jeg kan ikke fortsette å lage det kjapt, da. Ingen kropp i den sykt kul. Hopp fra båten. Fra båten? Ja, sånn at jeg skal liksom komme djupere, sikkert. Nei. Jo, det hjalp. Jeg sank såpass at jeg fikk plukka det opp. Du skal få... Fikk du alt? Nei, jeg er enig igjen. Ja, bommet litt. Skal prøve igjen. Nei! Farsker den der tingen der er jo feil. Gummi det selv! Der, ja! Oi, sa han enda på å drukne. Det er så mørkt. Lol, lol, lol. Det er mange som flirer av oss. Ikke vi... Hva skulle dere gjøre uten oss? Nei, si det! Det har vært det vanskelig, altså. Men vi kan faktisk lage armor, så ut som av det. Hva fikk du noe annet, du? Kjøtt. 6 kjøttgreier. Bare kan jeg få igjen, altså, at jeg får liksom... Det er oppdatert inventory. Man går halve. Det var stort! Oh yeah! Nice! Bra jobb, Anders! Vi er bedre med å få oss ormkjøtt, og vi kan lage ormarmor.
tror jag. Men jag tror vi måste ha jäkla mycket mer då för vi fick bara 8 av det. Men det kommer bara se hur det ser ut. Jag ska fara till bak till Filöra och så se vad vi faktiskt kan lag. Köttet är starkt. Jag var synet av det köttet som stekes är ganska sjukt då. Okej, okay, ska vi ta stekköttet och se lite. Säkert det bästa köttet där här då, säkert. Nej, nu är jag glad att vi fick det där. Pumpel och pilt klart likväl. Selv om folk trodde att vi skulle dumma oss loddrätt ut för andra gången idag så gick det bra. Eller var kanske på tredje gång. Ja. Med gott samarbete med chatt och med oss så kan ingen slå oss. Och det rimmar. Båten vart bara halva sölakt. Ja ja. Det är bra det. Åh, jag är så glad för att du fick det där. Egentligen ganska OP. Alla goda ting är tydligtvis tre. Egentligen ganska OP med tanke på hur lätt det blir. Lätt där, där som man inte är kumpel och pilt. Ja. Kumpel och pilt kan göra det mesta av mig, vet du. Vi är levande virtuellt bevis på det. Dere var flinke. Takk for det, takk for det. Dyktige gutter, sier Purity. Ja, takk for det. Føler meg dyktig, ja. Dere har vært dagens høydepunkt. Ja, så var det musiken, ja. Den försvann ju. Nu är jag lite annan plats och ser det. Kanske du kan styra båten du Anders för jag måste fixa på musiken. The music, where is the music? I need the music. Det är så lätt att se fronten liksom när du kör. Nej, det är inte, men det är bara att scrolla så långt ut du kan så är det ju lite greit da. Når du har seilet opp, så går det fint. Det er derfor man ikke kan bare ha en kaptein, vet du. Man også, må jo også ha en matros. Ikke sant? Det er sånn matrosen ble funnet opp. Og en konduktør. Nei, det er på tog, det. Og på hurtigbåten. Ja, på hurtigbåten. Skal vi se om musikk? Ja, musikk. Ok. Der ja, da har du parkert bra. Det er flott. Ah! Oi. Ja, står det. Det er bra nok. Nå må dere bare gjøre en 1800 drag, hæ? 1800 koti ganger. Åja. 1810 ganger, ja. Ja, vi må vel det for å lage armor ut av det her. Jeg må bare se om det var armor eller om det så feil, skal vi se. Ja, serpent shield kan jeg i hvert fall lage da. Kanskje ikke armor, men shield. Noe annet vi kan lage da. Vi har laget krystall battle axe.
Får jeg en sånn bit, så kan jeg se på hva jeg får av. Ja. You can have a bite. Skjer det som et skjold, skjer det som et skjold fra før, eller det å scale, da, så det sånn, ja. Det jo meningen at den har den formen. Ok, men... Vi så... Jeg trenger faktisk 8, ja. For å la det skjoldet. Kan jeg få tilbake en siste for at jeg har laget det? Ja. Men hvordan er den I forhold til Iron Shield? Den bedre. Den det. Men den bedre enn den du har? Block armor 60 og block force 100. 60 og 100, ja. Men den du allerede har da, hvor mye har den, ja? Eller du har jo fylt oppgradert, så det kanskje vanskelig å se. Nei, jeg har black svart metallskjold, det har jeg. Det level 1. 104 og 150. Black metal bedre. Ok, black metal bedre. Ja, ja, men da kan jeg ta den som ikke så bra, da. Men det kult å ha den, da. Ja. Skal vi ta en runde til, da? Enda en runde. Så vi får nok støtt begge kan gjøre den. Jeg hever det skjære, jeg legger på pengene, jeg. Money, money, money. Vi kan jo prøve. Har du reparert harpun? Nei, det må jeg gjøre, det lurt, ja. Jeg reparerer skipet her nå. Ja, fint å henge på veggen. Ja, ja, det det, vet du. Vi kjører. Sånn. Og så skal jeg prøve å steke dette kjøttet nå, og se hvordan det blir. This cooking station is too weak. For a serpent meat. Hva det, må ha sånne jerngreier for det, da? Ja, du må ha sånne pots and pans, du. Men jeg har jo ikke det. Ja, men det ikke om å gjøre steak til kjøttet med en gang, lall. Pots and pans, da må du ha både jern, kobber, svart metall, mykt treverk. Jeg har ikke oppskrift på pots and pans heller, da. Nei. Nei, det sikkert fordi du ikke har funnet black metal inn. Nei, jeg får ta det senere, da. Vi får stek det senere. Det grønn metal. Jernoppheng. Jeg må ha jernoppheng sen. Ok. Jernoppheng. Ja, sånn I stedet for... Det sånn cooking station for jern I stedet for... Hva den her? Men, har jeg med meg noe jern, da? Jo, da har du, vet du. Ja, den må du ha på sånn svært bål. Hva det? Skal vi prøve å lage et svært bål her, da? Bare nedgradere den her. Jeg tror vi gjør det, ja. Skal vi lage et svært bål her? Ildplass. Prøv å lage ildplass her, du. Har du den oppskriften, eller? Ja, da. Men du lager den. Har du stein her, da? Ja, vil si, det steinhaug her. Bak deg. Kanskje I flat ut jorda, vet ikke. Må en steinhugger I nærheten, nei? Farsken, det har ikke jeg, nei. Har du ikke steinhugger? Jeg har ikke her, nei. Men jeg har jo... Jeg kan lage det nå, ja, stemmer, for jeg har nok jern. Ok, hvis jeg ordner stenhugger-ting... Skal jeg plassere den, da? Plasser den her, ja. Sånn! Da må jeg mer jern. Jeg vet da kommer, hvis jeg kommer til å få bruk for det jernet her. Får du til å lage sånn... bål. Ja. Bål.
stort bål og den, ja. Mm. Der, ja. Og så lager jeg, nå skal jeg spørre deg om jeg har noe kjetting, da. Jeg vet ikke om jeg har det, ikke? For jeg må ta det også. Kjetting! Så jeg trenger tre av det. Jeg skulle se om jeg finner det. Nei, jeg kan ikke teleportere med jern i lomma. Skulle se om jeg finner det i en annen base. Skal vi se. Da tror jeg vi skal se, er det i Jarngar, ja. Kanskje det er der. Hvis ikke så må jeg på sånn jakt, og etter sånne spøkelser. Mm. De kommer jo bare om natten. Det er jo ikke noe her heller. Kanskje du kan juks litt at du tar med deg fra serveren din hvis du har tre jern, med tre chatting. Hvis du har mulighet, da. Ja, jeg skal jo se etter. Hva har jeg? Det er ikke noen annen plass vi kan finne sånn chatting da. Vi kan jo finne i sånn... I sånn krypt i sumpen nå, jeg kan jo lurskikke litt inn i dem. Skulle han egentlig hatt sånn... Ja, du har jo noe ildplass der, du. Ildplass? Hæ? I Jerngar. Jeg har ildplass, ja, men jeg vil ha det der også. Men nå er det kjetting jeg trenger. Men jeg tror det var en dårlig idé å fære ut da. Jeg glemte at jeg har jo ikke så mye liv, og jeg skal jo ta inn dere ormen nå. Hvis du uansett finner kjetting, så behøver ikke jeg å ta livet mitt. Ja, jeg har kjetting. Ja, jeg har 93. Ok. Nei, for jeg er bedre å ha kjetting her, jeg. Men det var bare to da, så jeg trenger fortsatt en. Fann jo to. Jeg fann to faktisk, tilfeldigvis. Ja, du må ha lenkekiste. Jeg har ikke så flink til å lage sånn system som du har her, vet du. Jeg er ikke så flink til det der. Hei, gimme det skjøtting. Jeg legger opp meg på det. Ok. Sånn, og så da har vi den, ja. Perf. Hoho! Så! Ja, vi må... Headwood, ja. You don't have any cookable items. Jo, jeg har kjøtt, vent da. Hva er det sånn her? Hvor er jorda og det kjøttet da? Der ja. Da vet du, har vi kjøtt. Åh, den er svær. Det er jo kjøtt for en måned. Altså,
Perfekt, og for snart er det natt, så da kan vi fære på jakt igjen. Bare ta fjæren du, hvis du vil. Har du fjærkiste? Ja, har det til venstre for inngangen. Nei, høyre for inngangen. Før han blir ferdig. Høyre for inngangen. Ja. Ja, ikke i. Altså, her. Lær og sånn. Lær og sånn, ja. Fjær og lær. Fjær og lær og sånn skulle det heller ha stått her. Der, ja. Nå kan vi lage serpent stew. Som vi vil. Hva er den gjør da? Serpent stew. Oi, den gir 80 I helse. Oi! Da må jeg mushroom med honning. Nice, jeg skal ta vare på den her til senere. Trenger ikke med serpent akkurat. En av beste måten. Ja, det så så sånn ut, ja. Hoho! Det bra. Ok, men da det bedre med natt. Skal vi færre på jakt? Just. Kanskje litt tidlig, men prøver lær. Ja. Det blir fort natt når vi har kommet oss til havs. Ja, det funker. Hvis vi bruker like lang tid som sist, så det vel på tide. Nå kommer jeg her I båten, ja. Ok. Let's take the serpent again. Ormen lange. Det sånn passe, for nå har jeg rechargert den der moderkraften, ja. Ja, det bra. Au. Du ser livet på båten vår, ja, den bra. Reparert den, nå kom I land. Å, faen da. Det tung I måte å sanke kjøtt på det her, da. Ja, men nå jo her en sjøorm, da. Ikke en ku, liksom. Ku? Ja, det mye enklere å få tak I kjøtt fra en ku. Jeg har ikke bespalt det her. Nei, det sant. Gris, da. Ok, sola straks ned. Har du kjøpt fiskestang, da? Har du prøvd å fiske? Ja, jeg har prøvd det, men jeg har ikke helt fått det til. Du må ha ganske mye stamina, Sondre. Ja, ok. Du må kjøpe agn av en haldor. Ja, jeg har gjort det. Jeg har kjøpt sånn Thunderstone, så laget jeg sånn Obliterator. Ja, så går du inn og kaster alt og får kull, liksom. Ja, og litt kult. Hiver raske opp. Ja, det så godt. Det gjør skade på ting som rundt, så du bør ha det litt unna ting og sånn da. Ok. Det en sånn to lynnedslag til å skade omgivelsene. Ja, skjønt. Ok, where is the serpent? Hva heter den der ormen som han Odin kjemper mot, eller hva? Det Thor som kjemper mot? Jeg husker det. Er det Sleipner? Ja, det var Thor. Nei, det Jormungander. Jormungander. Det sunte Loke. Midgardsormen, ser jeg med kjøttene. Ja. Det vel den jeg kjent som. Hva er det den gjør her, da? Vi jo ikke I Midgard. Vi jo I Valheim. Ja. På vei til Midgard. Nei, vi på vei vekk fra Midgard. Nei. Jo. Midgard, ja. Midgard jo liksom jorda, ikke? Ja. Where is the serpent? Valheim, ja. Valhall. Ja. Hvor ormen, da?
derfor vi udødelige. Ja. Så vi døve, så lever vi opp igjen. Vi I limbo. Så egentlig så vi ikke noe annerledes enn en draug. Nei, vi kan jo egentlig ikke dø, for vi allerede død. Ja. Men vi har ikke kommet helt på rett plass ennå. Det gjør vi kanskje aldri, eller? What dead may never die. Som de sier. Ja. Det var ikke mye år, orm her, da. Nå jeg med Black Forest, plutselig. Ja. Ganske langt nord. Skal du snu og feie tilbake igjen, da? Næh. Jeg skal gå fortsatt nord. Ja, det vel ikke noe... Nei, ja, det jo ikke noe poeng å snu frem og tilbake, bare vi på... vi må være da i biom som det står ocean i. Ja, og derfor jeg ville snu, for det var ikke mer ocean, ja. men det jo sikkert det ocean videre borte der. Nei, det ikke så brett imellom her da, hør jeg. Nei. Som det litt lengre sør. Ja, da tar vi snu da. Eller det, du har ikke vært lenger nord, ser jeg. Nei, ikke akkurat her. Jeg har vært lenger nord, men ikke akkurat her. Nei, jeg ser det. Den byen du startet i Final Fantasy 7 heter jo Midgar også. Mhm. Det litt artig. Hvor ormen? Hvor ormen? Where's the orm? Midgardsormen. Valheim-ormen. Valheim-ormen. Å, det den! Hvor? På siden. Der, ja. Ja. Bare send oss til landstyret, så skal jeg harpune den. Andre venn. Landet nærmere andre venn. Ja, men vi må først komme oss nærmere han, da. Ja, det må vi jo kanskje da, hvis den kommer mot oss, da. Prøv å komme nærmere han først, da. Ja, nå jeg faktisk nærmere... Kom da nærmere han. Bruk dere kraften din. Ok, jeg har den. Har du? Ja. Nå er det bare... Slutt å rope seg her da! Ja, bare fære av ditt dere venn der. Ja, bare fortsatt dere venn du går, kanskje. Eller... Ja. Ser du jo lange. Oi, herregud, den styrer. Ok. Ok. Jeg skal kanskje svinge litt til styrbord. Er det? Ja. Ja, ah, faen, jeg får ikke holdt på staminaen opp. Jeg får ikke holdt staminaen opp. Jeg er så nærme nå. Jeg får ikke holdt staminaen opp. Nei, jeg får ikke holdt den opp. Oi, oi, oi. Har du den? Ja, men nå mister jeg den. Nå mister jeg den, nå må jeg tilbake. Jeg vil sitte han hjem. Stopp, du bare stopp. Ja, stopp da. Ok, jeg må få opp sammen nå. Ja! Der ja! Fortsett! Kjøre over. Perf! Pumpel og pilt slår til igjen! Ok, nå må jeg bare skjøte den ihjel. Så skal jeg bare holde den nede. Jeg tror det skal holde. Men du må ikke svømme! Jeg fikk til å slå ett slag med slegga. Da fikk jeg nesten 200 skade på. Ok. Men ikke bedre å skjøte, da. Så du får ikke streff. Ja, jo. Jeg klarer ikke å holde den for evig.
Nei, hvorfor kan ikke jeg bruke... Ah! Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Sjø... Nå skjøt den da! Den går han. Skjøt den da! Skjøt den da! Ja, men jeg har ikke uendelig stamina. Åh, der jo. Ok. Bra jobba. Har vi enda mer kjøt. Skal vi se da. Den delte å drukne. Fikk vi tatt opp alt da? Nei, den legger igjen den, ja. Det er hvis jeg har... Det er meg som legger det, så. Faens, tøy! Vi må prøve å få hoppa, sånn som vi gjorde sist. Ok, jeg fikk tak i 4. Er det noe mer igjen da? 2 igjen der. Jeg fikk 1. Nei. Hvor er det jeg klarer ikke å skjelte sjokolade igjen da nå? Har du mange? Har du 3 eller 4 nå? Jeg har 5. Ok, da fikk vi 9 ganger her da. Okay, stikk ligge igjen lenger mer. Det skjer ikke. Tror ikke, altså. Dere får kose dere videre. Jeg er sliten etter jobb. Ses plutselig. Det vet du, Purity. Takk for at du så på. Det setter pris på, vet du. Ok, men da har vi tatt den på nytt. Det ble jo adskillig enklere denne gangen når vi vet hva vi holder på med. Ok. Da tenker jeg vi går og lager skjold. Så tror jeg jeg avslutter streamen, for nå har jeg holdt på i snart 3 timer. Ruff. Ja, nå er vi pro, hele gjengen. Jeg er fortsatt litt igjen av dere krefteren. Halv minutt. Ja, bra. Skal vi klare å blese oss hjem? Det setter seg helt ut. Jeg setter meg her. Jeg skal stå her. Prøv, nå går kraften min ut om 4 sekunder. For sånn det blir noe forskjell. Vi har jo medvind, det blir jo ikke. Det er rett tomt. Men det, vi har medvind, så det blir ikke noe forskjell. Ja, men... Ja, men... ok. Men vises det annerledes til meg enn deg? Ja, jeg ser... Nå? Når jeg bruker dere krefteren. Nå er det motvitt igjen. Ja, nå er det motvitt. Nå gikk dere greierne ut. Ja. Nå var det totalt motsatt da. Ja, ja, ok. Ja. Kan ikke være for enkelt heller, vet du. Odin, Thor kan ikke gjøre det for enkelt for oss. Odin? Hvor skjedde den Odin? Det er Odin som styrer været da. Nei, jeg mener Thor. Ja, men det er Odin som er sjefen og er sjefer. Ja, når de hører etter, så, men det gjør ikke mer. Men har du sett den i spillet? Nei, det har ikke gjort. Har du sett det? Du ser sånn skikkelse. Når du er ute og går, hvor som helst, altså når du nærmer deg, så forsvinner den. Er det han? Er det sånn skikkelse med kappe. Ja, jeg har smutt en sånn fyr, men han er alltid forsvunnet hele tiden. Ja. Er det Odin? Jeg tror det, ja. Jeg tok jo bilder av det. Ut på det åpne havet har også lagt merke til en skikkelse på streamen deres. Røde øyne. Du kan se Thor når det er tordene. Kan jeg det? Tøft! Ja, ja. Så de er med oss, gudene, altså. Hør de med? Det var jo det vikingene trodde på. De trodde jo at gudene kunne
være inne blant folk og gå rundt blant folk og tulle rundt. Flyg over himmelen I vogna si. Skjer du det altså? Det må jeg se neste gang det torner altså. Artige detaljer vi spiller her. Ja, men du skal få resten av ja, grønne her. I hvert fall 8 da. Så du har til å lage grønne. Ja, takk. Vær så god. Var det noe annet vi kunne lage med det her? En ny skjold? Tror ikke. Ja. Ja, bra parkert. Vart sånn parkert. Ja, det bra. Grisene de borte? Ja. De har... De må stein og egg, sikkert. Vi ser her da. Hva du må ha for å lage det, bortsett fra sånn... Vi må ha 10 fine wood og 4 jern. Spørsmålet om jeg har nok jern da, men vi kan jo føre til jerngar, der det nok jern uansett da. Ja, vi har 8 jern, tror jeg nok. Haha! Tar jeg 4. Var det Finewood? Finewood, ja. Ja, og så var det jo selvfølgelig Serpentkran, da. Og jeg er helt sure. Vi ser. Da, vet du. Craft inventory full. Giv det da. Nice! Serpent Scale Shield. Var ikke det stod? Oh yeah. Åh, det sånn enhåndsskjold også. Men da jo den her mye bedre enn jernskjoldet, for den jo like kraftig som... Som... Eller, ja. Den bedre I hvert fall enn det storskjoldet hadde også. Nice. Det var kul da. Det var kul det skjoldet. Jeg får ikke se der, ja. Tufft. Har du på ryggen ser det som en turtles. Ja, ja. Må ha litt mer sånn sjøormskjæl, skal vi oppgradere den, ja. Ja da, det får vi ta senere. Kanskje vi klarer å ta den selv, da. Ja. Men det gjør den egentlig. Ja, det det da. For å komme en del land, stikke en av, tror jeg. Ja, for jeg tror ikke jeg får til å bruke et våpen samtidig som jeg har den der harpunen. Så det kan jo bli litt vanskelig, ja. Da. Jeg forstår, hvis tenker du har... Hvis... Hvis du har problemer med det, så kan jeg med hjelp, da. Hvis du får lurte land, ja, så... Men stikker han av, da. Han gjorde jo det første gangen. Ja. Nei, nå setter vi oss ned her, og så tar vi oss en pust I bakken, og så tror jeg vi avslutter streamen. Takk så mye for at du var med I kveld, da, Anders. Ja. Så... Ja, får vi se når neste runde blir. Jeg har nok gjort det som jeg egentlig tenkte å gjøre I dag, og det var å finne veiviser til dragen. Men det får vi ta senere. Ja. Artig stream, ja. Nei, takk for det, takk for det. Veldig glad for at du liker det du har sett. Håper jeg det stikker innom senere. Vi spiller jo ikke bare Valheim, vi spiller jo som sagt litt Minecraft, sånn som noen av oss ikke liker, men sånn det bare. Og så, ja, spille litt andre ting også da, vet du. Så det, så det, så må jeg komme igjen. Jeg må gjerne prøve dere
spillet som det kom med forslag om, det Empire eller annet, det må jeg se litt på. Hva det heter for noe Empire? Age of Empire. Nei, det var noe annet. Empire. Mist of Empire, det må jeg prøve nå. Så det. Nei, men takk for alle som så på, takk for alle som donerte litt bits, og takk for alle som skremte meg. Så, med litt sånn lyd, selv om ikke dere hørte inn lyden i dag, det var litt rart. Yes, greit. Hei då, hei då.